mye forskjellige arbeidsoppgaver som fakturering, punching av bilag, mye regningavtal, arkivering. Sitter ned i resepsjonen i sentralbordet, tar telefoner. Ja, ganske mye forskjellig egentlig. Jeg heter Julie, og jeg er lærling i kontorfaget i kontoradministrasjon på Prima. Men man er glad i å sitte i ro, for du sitter veldig mye foran data. Så må man være glad i å hjelpe med data, være god i data og Word og sånne ting. Sånn er greit å kan økonomi og regnskap da. Det er en god fordel. Det å kan sitte med tall. Kontorfaget, det går jo ut av kontoret egentlig veldig mye forskjellig. I forhold til hvis at folk også skal ut og søke på jobber og sånn. For det kan jo være både kontormedarbeider, det kan være sentralbord, regnskap, resepsjon. Så det er veldig allsidig da. Og da er det litt hva er det folk vil velge. For det er kanskje ikke alle sammen som passer å sitte i en resepsjon heller, for da kan det være litt genert, litt sant, og den biten der, og heller kanskje trives inn på et kontor. Eller sitte i åpnet mannskap, så det er ganske allsidig. Ja da. Det finnes muligheter, men det er ikke så veldig mange der. Det er ganske vanskelig å få jobb innen kontorfaget, men det finnes noen plasser, ja. Det er noe. Overalt er det kontor, da. Sånn som her på Prima, eller andre steder enn kontorfolk, eller resepsjon.